Hallo, ja! Dette her går ikke til seg selv. Hvordan er Standal? Du lovde å ha på de Harsunga-drakta. Få ned på deg, den skal du trene med hele dag. Han er inne i Arsta, han er fulle glad i kvinn faktisk sett. For å råne kveldene i mine gamle BMW, det er så vidt det henger ihop hele greien. Jeg skulle bare si et par, tre ord. Han stikker her, han lurte på om jeg kunne ta en liten pep-talk nå, for han var på fylla i går, så han gir ørlite trång i hjelmet. Skal han slå, hvem var det de skulle ha? Brann, ja. Skal de slå Brann, så nytter ikke det å fare og glide sånn som han standard kveldene. Altså. Da er han nødde på tåhev. Er du med å komme her? Trønder er like meget godt. Da er han nødde å komme seg på. Er dere enige? Forstår ikke et ord til hva jeg sier. Neida, men bare... Bare å smile, da går det fint. Neida, og så er jeg sikker på det blir seier, men det nytter ikke å ligge frem på da. Her er han her som spilte sin. Er det sånn i det? Ja. Var det litt av avtalen han skulle få spille litt? Ja. Det er greit. Men jeg ønsker dere bare lykke til. Ha Kjell en big set i tankene, tross alt grunn, hele hovedgrunnen til at det er en lag her ute. Jeg ikke le. Jeg har 460 kamper for bakfylla i Harsunga fotball. Er det noen fra Harsunga her? Der, ja. Tipper dere det beste? Hæ? Ja. Har du 460 kamper for Harsunga fotball i bak? Null, ja. Det er takka. Bønn og styr. Har ikke du spilt? Ikke aldersbestemt heller. Ja, takk. Ja, 16 år. Ja, flott. Men henger jeg bildet av meg der ute i en glassmontere? Har det vært en bra inspirasjon? Ja, takk. Ja. Og Kjellin? Tre mål skal jeg ha torsdag. Er det greit? Avtale, ja. Og så må du få det i Trøndal, Bart. Det nytter ikke til å styre deg. Få en skikkelig mustasj! Og Standal, ikke noe mer kvinnfolk-episode nå. Det går utover prestasjonen. Å gå med noe ute som Janja Hankatt. Det går ikke! Nei. Takk for meg. Slå Brann. Nå får jeg høre Slevi Brann. Ja! Det var jævla tamt. En gang til Slevi Brann. Ja! Ja, takk Gud. Ja, ha det godt, ja. Få igjen jakka mi. Det er gull verdt. Lykke til med kampen. Ja. Standal er fin. Han er god, altså. Her, ja, spiller du med? Ja. Ja. Er det du som er spiss? Ja. Ja, flott. Sa ja på alt, du.